Det første emneområdet vi belyser i etterspørselsanalyser er etterspørselsfunksjonen for personreiser. Transportøkonomene har de siste tiårene vært aller mest opptatt av å løse problemene som angår kollektivtransport i byer med kø- og miljøproblem. Det er fordi kø- og miljøproblemene i storbyene våre de vokser veldig fort når transportetterspørselen øker. Så er transportøkonomene opptatt av det veldig aktuelle temaet akkurat nå, som er flyreiser og flyselskapenes økonomi. Det betyr at flyselskapene nå for tiden har høy kapasitet. De konkurrerer knallhardt i et marked med mange aktører. I Norge er de store aktørene SAS og Norwegian. Da konkurrerer de vinge mot vinge, og det betyr at de bruker aktivt prisene for å skaffe seg passasjerer. Begynner de å miste passasjerer, så starter de rabattkampanjer for å øke det vi kaller for cabinfaktoren. Med lavere priser, så øker cabinfaktoren, som betyr hvor stor andel av tilbudte seter er belagt med passasjerer. Det varierer lett for norske selskaper mellom 70% og 80%, som betyr at ca. 70-80% av setene har en passasjer der. Når du da prøver å sette ned prisen for å få flere passasjerer, da smerter det, for da får selskapene, som er hovedproblemet nå i flysektoren, da får de mindre inntekt per passasjerkilometer. Det kalles på godt norsk gjeld. Y-E-L-D. Og derved så slåss flyselskapene med det å sette ned takstene for å forbedre cabinfaktoren fra 70 opp til over 80. Og da kaver de med at inntektene per passasjerkilometer går ned, og det kan igjen transformeres til en priselastisitet. Dersom priselastisiteten i tallverdi er høy, minus 1,2, setter du da ned prisen, så får du så mange nye passasjerer at det kompenserer for inntektstapet og flyselskapet tjener penger. Er priselastisiteten lavere i tallverdi, minus 0,8, setter du da ned prisen, så får du flere passasjerer, men da får du ikke nok til å kompensere for inntektstapet ved lavere priser. Derved så får ikke flyselskapene i pose og sekk, og dette er i korte ordelag hovedproblemet for flyselskapene sammen med kapasitetstilpassing. Og for tiden så sliter både SAS med dårlig økonomi, de taper penger, og Norwegian tjener heller ikke nok penger. Til glede for passasjerene som får reise billig, men i det lange løp så må flyselskapene tjene mer penger enn i dag. Det tredje feltet vi er innom, det er det vi har opplevd i sommer. Turisttrafikken, det er også en transportsektor med et transporttilbud, for da skal turistene transporteres med fly til syden. Så pakker du inn et hotell og noen opplevelser til flyreisen, så tilbyr du en pakkereise med fly til varmere strøk. Så opplever vi plutselig en sommer hvor det er fryktelig varmt, og så er det finere vær enn normalt i Nord-Norge. Da har turistbransjen allerede booket inn kapasitet. Plutselig så kommer ikke turistene. Det er så varmt i Norge at ingen vil reise til syden. Hva gjør de da? Da faller prisene, for bare de får noen flere som betaler bare bittelitt, så gir det litt i kassen for å dekke løpende utgifter.
Men de opplever da, i en dårlig turistsesong, hvor de har høy kapasitet, at de taper penger. Hva skjer da neste år? Da risikerer vi at når reiselivsbedriftene skal booke kapasitet, så husker de hva som skjedde i fjor, så er de mindre forsiktige med å booke nok kapasitet. Plutselig så får vi en dårlig sommer. Selskapene sitter med lav kapasitet. Så skal plutselig alle fra Nord-Norge til syden, så vender de seg til reiselivsbedriftene, og alle skal reise. Hva skjer da? Da øker prisene. Da risikerer vi at det blir veldig, veldig dyrt å reise, og da tar selskapene igjen for det de tapte i fjor. Og i den transportøkonomiske litteraturen så heter dette tema peak load pricing, og det har opptatt transportøkonomene i 100 år og er fortsatt like viktig for transportøkonomer. Så er neste bolk under etterspørselsanalyser, det er etterspørselsfunksjonen for godstransport. Og da kommer vi til de samme emnene som for personreiser. Den etterspørselsfunksjonen består av forskjellige komponenter. Først er det samlet pris for å reise med bil. Da er det pris per tonn kilometer. Så er det pris for konkurrerende alternativ. Da er det pris per tonn kilometer for å reise med båt eller jernbane. Så teller volumfaktoren hvor mye gods er det du skal transportere. I en høykonjunktur så øker volumet. I lavkonjunktur går volumet ned. Og da faller eller øker etterspørselen etter godstransport. Og denne sektoren er veldig konjunkturfølsom, og det merker alle de transportøkonomer som jobber i denne bransjen. Så kommer igjen i alle transportanalyser at her betyr reisetid noe. Da kommer først, hva er reisetiden dør til dør med bil, fra bilen kommer og plukker opp gods hos vareeier til du leverer hos kunden, hvor lang tid går det? Og så, hvor lang tid går det med alternativet fra du har fraktet godset til havnen, til du har fått det gjennom havnen og over i båten, til båten har fraktet det til kunden, eller til neste havn, over i bil, og så distribuert ut til kunden. Da teller du samlet reisetid fra igjen, der hvor vareeieren er lokalisert, til der hvor kunden er lokalisert. Og skal du frakte klippfisk fra Ålesund til Portugal, til varemagasinet i Portugal, så er det tid du bruker med en varebil, eller med en bil, fra Ålesund, all the way through Europe, til Portugal, og ut til kundene, alternativet, å få klippfisken over på bil, transportere det til Portugal, eller på båt, transportere det til Portugal med båt, og så over på bil, og ut til kunden. Da konkurrerer de bil og båt med samlet reisetid. Så teller også her andre kvalitetsfaktorer, og med andre kvalitetsfaktorer så mener vi her skade på gods, så mener vi her hvor sikker er planleggingstiden på transportmidlene, hvor for eksempel jernbanen har slitt med lav regularitet, og etter finanskrisen så mistet jernbanen store volymer og markedsandeler på gods i Norge. Det skyldtes mye priskonkurranse og mangel på regularitet, og jernbanen har enda ikke gjenvunnet den posisjonen de hadde, så nå er jernbanen på vikende front i forhold til bil, som konkurrerer med høy regularitet og med god leveringspresisjon. Så er vi over på etterspørselsanalyse 2. Og dersom
vi får tema som skal være en av gruppeoppgavene som studentene skal jobbe med. Hva er drivende bak valget gods på vei eller med båt og jernbane, så krever dette en helhetlig tilnærming som betyr at alle punktene i kurset transportøkonomi, alle modulene må være med før vi endelig har analysert oss frem til en forståelse av problemet. Vi må starte med bolk 1, etterspørselsanalysen, og den er viktig. Så går vi over til det som er bolk 2, det er tilbud og kostnadsanalysen. Den er viktig fordi at bil og båt har veldig forskjellig kostnadsstruktur. Hvis du skal øke kapasiteten med bil, så kan du doble kapasiteten, kjøpe en ekstra bil, det koster 2 millioner, rundt det, så har du doblet kapasiteten, og da skjer det inkrementelt i forhold til økende volym. Skal du øke kapasiteten med båt, så må du ha en moderne båt. Det koster gjerne oppimot 300 millioner. Da øker kapasiteten kraftig, og da får vi det som heter stordriftsfordeler. Hvis du da ikke klarer å øke og fylle opp hele kapasiteten på båten, for eksempel du bare går med halv kapasitet, så er det for små volymer til å dekke høye faste kostnader. For husk, båten koster 300 millioner. Har du bare halvparten, så klarer du ikke dekke de faste kostnadene. Derved så sliter vi med det som heter stordriftsfordeler for båt. Da må du ha volym. Den strukturforskjellen betyr mye når transportøkonomer skal analysere problemene for valg bil eller båt. Så er vi over på det tredje elementet og den tredje bolken i kurset. Det er markedets virkemåte. Da lærer alle studentene om konkurransemarkedene. Så lærer alle studentene at det er veldig stor forskjell på et konkurransemarked hvor det er mange aktører som i forhold til bil, og et konkurransemarked som er dominert av stordrift, og den typen tilbøyelighet til få aktører og høy risiko på alle investeringene, for du vet at har du investert 300 millioner i en båt, så må du fylle opp kapasiteten for ikke å tape penger. Da får du en forskjell på markedets virkemåte for bil og båt, mens bil bare vokser i takt med markedet, så sitter båtaktørene og ser på og venter på at kapasiteten eller volymene skal stige, og mens de venter, så har alle godseierne vent seg til å bruke bilen. Og når de endelig får somlet seg til å investere, så har varegodseierne vent seg til bil, og da er det ikke lett å hente de over på båt. Markedets virkemåte er viktig. Så er vi over på det som er driveren for politikerne. Det som er fjerde bolk i kurset. Eksterne virkninger. Driverne for politikerne, som gjerne vil ha mer gods over på båt og bane, det er miljø- og klimaeffekt og en reduksjon i ulykkene, fordi at det er mye ulykker knyttet til gods og vogntog. Da må transportøkonomen være edruelig i sine analyser for å skjønne, er da båten så mye mer miljøvennlig i et klimaperspektiv enn bilen. Og da vil jeg lære at så enkelt er det ofte ikke. Og transportøkonomen skal vite det, og skal våge å fortelle det til politikerne, selv om ikke de liker å høre det. Så kommer det siste elementet, og det er det som lettest undervurderes. Selv om vi får til 1, 2, 3 og 4, og får på plass flotte
flotte, teknologiske, moderne båter, og de er i stand til å konkurrere i havnene, så filene fyker, så gjenstår et stort og vanskelig problem. Og det er, båtene trenger volym. De kan ikke anløpe for mange havner, for det tar for lang tid. Derved så må politikerne våge å konsentrere seg om å bygge og utvikle noen få havner. De må konsentrere seg om de mange, de få, store havnene som de gir volym. Der må du investere så det holder i infrastruktur, i moderne anlegg på kaiene, i det mest moderne lasse- og losteutstyr, som krever minst mulig handling fra personer. For i Norge er det veldig dyrt å ha personer som handler det å bidra til å losse og lasse, for eksempel containere. Det må moderniseres, det må gjøres med da moderne utstyr, for å minimere lønnskostnadene. Dette her er det vi ikke får til. Politikerne tør ikke for tiden. De er ikke villige til å bruke nok penger. Da kan de reise rundt og fortelle oss hva de vil gjøre. Og når det da ikke skjer noe, så spør de transportøkonomen. Ja, hvorfor skjer det ikke noe? Nå har vi jo brukt, har vi jo snakket om dette så lenge. Hvorfor skjer det ikke noe i markedet? Da må økonomen, transportøkonomen, våge å si, nei, det er helt greit. Det skjønner vi. Her skjer det ikke noe før vi får konsentrasjon om færre havner, hvor det investeres tungt, mye tyngre enn i dag, for å få konsentrasjon og stordrift. Først når det er stordrift, volymer, da kommer båt på banen og konkurrerer effektivt med bil, og da spiller vi med markedet. Så alle disse fem punktene, det må vi gjennom i det jeg kaller for en helhetlig tilnærming, før vi da kan vurdere hva er problemet i godsmarkedet, valg, bil eller båt. Siste emne i denne første bolken omhandler prognosemodeller. Og det er helt greit, det mange gjør, det er linealmetoden. Du ser hva etterspørselen var i fjor, så legger du linealen helt flatt, så sier du da ble etterspørselen den samme i år. Eller du spør deg hvilken vekst har det vært de fem siste årene, så legger du linealen på veksten, så forlenger du den fremover, og så sier du da vokser vi like mye som det linealen vis oss, så får du prognosen til neste år. Dette er for transportøkonomen en litt primitiv metode. Så det vi lærer i tillegg, det er å håndtere en etterspørselsanalyse med en liten økonometrisk modell. Da estimerer vi med bakgrunn i faktiske data, i markedsatferd basert på faktiske data. Da estimerer vi priselastiteten basert på forhistorien. Og da bruker vi den priselastiteten til å lage prognoser. Og endrer vi da prisen, så har vi en elastitet fra en liten økonometrisk modell til å prognostisere etterspørselen fremover. Da skal vi bruke den statistiske analysen som heter regresjonsanalyse, som ligger inne på de fleste små PC-ene. Og dette er en teknikk som brukes ofte, og akkurat feltet en liten økonometrisk modell er et felt som Norge er gode på. Dette er et internasjonalt viktig tema, og den første økonomen som tok opp dette faglige temaet som analysetema akademisk. Han fikk senere Nobelprisen i økonomi, og det er en norsk økonom som er oppkalt, har fått oppkalt et av auditoriene her ved høyskolen etter seg, som heter Hovelmo-auditoriet. Så når vi er ferdig
med prognosemodeller, så første bolken akuse transportøkonomi over.